Sorgen forlot meg på Ulrikkens topp, heter det, men først må bergenserne sørge for å komme seg dit opp. Det spørs om ikke de eldste er de sprekeste. Denne karen har allerede vært på toppen, og andre følger etter. Men selvsagt finnes det også en og annen ungdom som liker å beinfly i terreng. Den nye TV-masten på Ulrikken gjør tjeneste som verde og samlingspunkt for turgåeren. Og like nedenfor masten holder den på å støpe endestasjonen for den nye svevebanen som skal gjøre det mulig å komme opp uten å anstrenge seg, når hensikten bare er å nyte den praktfulle utsikten over Bergen og hav. Skjønt turgåerne vil også få glede av svevebanen. De kan spare på kreftene til de kommer opp og kan begi seg ut på de flotte viddene innenfor, hvor mange idrettslag har satt opp turhytter. Den nye svevebanen får sitt utgangspunkt nede i Ulriksdalen, like ovenfor Haukeland sykehus. Og dermed blir Bergen en turistattraksjon rikere.